så er det han. Han fyren. Jeg vet ikke hvem det er engang, men han følte etter meg. Det ansiktet. Jeg vil aldri se det ansiktet igjen. Bare, nei. De to folka. Jeg vet ikke hvem de er. Men jeg vet at han drepte dem. Han er ute etter meg nå. Jeg bare vet det. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Hva skal jeg gjøre? Jeg har hørt at han er fargeblind, da. Han som drepte dem. Ja, han har vært på radaren deres lenge. Jeg synes det skal gå. Det er ikke så greit å ha sånne typer.